den er fengende. Sånn at den bare setter seg på huet til folk. Jeg håper ikke det er Grandiosa-fengende. En hit. Så ja. Nummer én. The big moment. Sangen veldig godt, så jeg var skeptisk når det var hiphop som var tema og rap, men når vi hørte den, det er noe jeg kunne tenkt meg hørte på selv, tenkte jeg. Så du hører den liksom igjen og igjen og igjen, det er det som blir gøy da, for jeg tror den kommer til å sette seg. Er dere klare? Ja! Jeg vet når jeg har forsvunnet meg, jeg har ikke gått med å svinke engang. Status er tipptopp. Enda her, et øyeblikk, et øyeblikk. Et øyeblikk, et øyeblikk. Det er bare øyeblikk. Det her, nå kommer solen her. Nå er vi her, nå er vi her. Nå er vi her. Du kommer bare sterk og sett på. Jeg setter blikk i horisonten. Horisonten! Mye bedre, vi bare tar noen tek til det. Ser vi bak på de tingene som var, at vi gjorde alle minnene vi har. Only you. Åh, nei, det var feil sånn. Et øyeblikk. Ja, så gruppa her er jo kjempe. Det er lån i blod. Jeg er helt sikker på at det kommer til å bli kjempefin ennå. Jeg føler at det er deilig når man allerede har en video før man skal ta siste delen av videoen. Men dette er jo den viktigste delen av videoen. Fin energi. Jeg gleder meg til å gå i klipp. Det har vært bare oppvarming, men nå er det liksom... Ja. Fin kamp. Ikke sant. Når vi sto hele gjengen, det var sitt utrolig. Det har vært hele utlegget, har vært kommet. Sangen er jo også. Ja, det gjør vi også. Vi sånn at du burde minne på den hele tiden. Å se meg selv på TV ville vært leir. Problemet mitt er at jeg ikke kan danse, og vi har danset veldig mye. Så det blir veldig, veldig bra. Lørdag 1. september, da går vi på radio og TV. Ja, det gjør vi også. All over the place! Det har vært mye kamera i dag.